Hallo! What's up, Daily Vloggers TV? Det der høres bare kult ut når de på Our Second Life sier What's up, O12. Hallo! Så denne gang på Daily Vloggers TV har vi tag-uke, og det betyr at alle skal gjøre en tag. Og siden det er sommerferie, og ja, det er sommerferie, så har jeg tenkt å gjøre The Summer Tag, som jeg skal svare på. En haug med sommerspørsmål, så da kan vi egentlig bare begynne. Varmt eller kaldt? På sommeren så er jeg ganske lei av at det er kaldt egentlig, så da elsker jeg når det er varmt, men samtidig så liker jeg å sitte litt i skyggen, så jeg er litt splittet. Jeg liker når det er sånn mellomvarmt, men samtidig sola steiker, og det er ingen mening i lyset. Men jeg får litt sånn, jeg klarer ikke å ligge for lenge i sola hvis det er for varmt, så... Hva er din favorittårstid? Min favorittårstid er helt klart sommer, som den tagen går ut på. Sommer er min favorittårstid, fordi da blir jeg mye gladere, og jeg har mye mer inspirasjon til å gjøre ting, og... Ja, hvem er det som ikke liker sommer? Basseng eller strand? For å være helt ærlig, så liker jeg basseng mye bedre. Nei. Jeg liker stranda ganske greit, egentlig. Bare det at jeg ikke liker å gå i bikini, enn å ligge og sole meg på stranda. Men jeg liker å sole meg ved bassenget. Jeg er faktisk ikke helt sikker, dessverre. Hva er din favoritt sommeraktivitet? Jeg vet ikke helt hva de mener med sommeraktivitet, men jeg liker veldig godt å sykle på sommeren. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare liker å sykle hvis det er en aktivitet. Ellers så liker jeg å bade. Hva er ditt ideelle sommerantrekk? Noe jeg kunne gått med på sommeren er for eksempel det jeg har på meg nå. Jeg vet ikke om dere egentlig kan se det. Og så skal jeg stå på sengen og se om det blir ufokusert, og så skal dere se. Så jeg kunne hatt på meg liksom en sånn her jakke, denne klokka, den toppen her, liksom litt oppi denne shortsen. Jeg vet ikke om dere egentlig ser noe her nå, om det er en dame som glor på meg der ute. Men i hvert fall, disse shortsene, og ja, ikke så veldig spennende. Vi fortsetter å dra på denne jakka. Shorts eller kjørt? Jeg er ikke noe veldig fan av kjørt eller kjole eller jenteting, sånn. Sånn liksom. Så jeg er helt klart en shorts person. Hva er din must have ting denne sommeren her? På sommeren så er min must have ting helt klart vannfast mascara. Fordi vannfast mascara... Do I need to say more? Nei, men vannfast mascara er bare veldig smart og... Ja. Skal du campe i sommer? Jeg har vært på camping i 15 år, og jeg er ekstremt lei av camping, så jeg tror ikke det blir så mye camping på meg i sommer. Skal du på ferie i sommer? Jeg har nettopp vært i Kroatia, som dere kanskje vet, og nå er jeg hos mamma i Bærum, og skal være der i 2 uker, og det er vel egentlig det, tror jeg. Er du en solbrilleperson? Jopp! Hva er din favoritt sommermat? Favoritt sommermat? Jeg liker veldig godt sånn... spekeskinke og eggerøre og sånn salt mat om sommeren, jeg vet ikke. Vi pleier å spise det noen ganger, og det er sånn yummy. Jeg vet ikke om det er sommermat, egentlig. Hva er din favoritt sommerdrikke? Nå som jeg var i Kroatia, så drakk jeg iste, eller ferskenite, hver eneste dag, så det må helt klart bli ferskenite. Det er min favorittdrikke egentlig året rundt, men nå på sommeren så har jeg drikket ekstremt mye, fordi i Kroatia hadde de sånne store flasker til 10 kroner. Har du noen gang stått på vannski, eller sånn tube, sånn du sitter på, jeg vet hva det heter. Det står, have you ever been waterskiing or tubing? Jeg stod på vannski sånn hver sommer før, men nå har jeg ikke stått på vannski på sånn 2-3 år, men jeg har gjort det før, ja. Hva er ditt favoritt sminkeprodukt for sommeren? Jeg liker veldig godt vannfast mascara, som sagt, og veldig sånn naturlig sminke, tror ikke egentlig noe mer. Hva er ditt favoritt klesplagg for sommeren? Jeg liker veldig godt Levi's-shortsen min, som jeg kjøpte nå i Kroatia. Den kan dere se i innkjøpsvideoen min, som postes i dag på hovedkanalen min. Så jeg er egentlig fan av jeans-shorts. Sånn generelt, egentlig. Så det er vel egentlig min absolutt favorittting, eller sånne topper som er sånn muscle tanks. Så det var denne sommertaggen. Det var litt spørsmål om sommer, og ja, dere blir litt bedre kjent med meg, kanskje. I don't know. Men jeg håper i hvert fall dere likte denne videoen, og gi den en thumbs up hvis du gjorde det. Så snakkes vi neste onsdag. Ha det!